Ja, vi har vært innom forkorting før. Men hvis brøker skal forkortes, så må både teller og nevner kunne deles på samme tall. Når det er snakk om å forkorte mest mulig, så har vi ofte brøker med både store tellere og store nevnere. Og vi må da faktorisere teller og nevner for å finne ut hvilke faktorer som finnes i brøken. Vi kan bruke det her som eksempel. 60, 120 femdeler. Hvis vi skal forkorte den mest mulig, så må vi faktorisere hvert av tallene først. Jeg har tidligere vist deg en metode for hvordan du kan faktorisere tall. Og den virker ganske godt på store tall. Det er kalt for langstrekmetoden. 60, kan det deles på 2? Ja, det kan det. Da får vi 30. Kan 30 deles på 2? Ja, da får vi 15. 15 kan ikke deles på 2, men det kan deles på 3. Og da får vi 5. Og 5 kan bare deles på 5, og da får vi 1 som svar. Så husk på at når vi får 1 på slutten her, så er vi ferdig med faktorisering. Og faktorene er jo da de tallene som står ved siden av streken her. Så faktoriserer vi tallet 125. Det kan bare deles på 5. Og da får vi 25 som svar. 25 kan også bare deles på 5, og da får vi 5 som svar. 5 kan deles på 5, og da får vi 1 som svar. Så 125 er 5 ganger 5 ganger 5. Så når vi da har faktorisert de to tallene, telleren og nevneren, så skriver vi faktorene opp sånn som det er. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. Så en brøkstrek. Jeg har glemt det ganger 5 der. Og under så blir det 5 ganger 5 ganger 5. Skal jeg like det. Og så forkorter jeg da, sånn at jeg stryker alle de like tingene oppe og nede. Jeg stryker en oppe, så må jeg stryke en nede også. Og det er bare de to femtallene her som kan strykes. Men det vi står igjen med da, det er jo, hvis vi tar nevneren først. 5 ganger 5, det blir 25. 2 ganger 2 blir 4. Ganger 3 blir 12. Ganger 3 blir 36. Nei, kan det være riktig? 9 ganger 4 er 36. Det må være noe feil her. Jeg har en 3 her for mye. Det skulle ikke stå 3 her. Den stryker bare ut sånn. Så vi har 2 ganger 2 som er 4 ganger 2 som er 12. Så når vi forkorter den her mest mulig, så får vi 12/25 deler. Vi kan ta et eksempel til. Seksti. 360 deler. Jeg bruker fortsatt samme metoden. 60 har vi jo faktorisert der oppe, så strengt tatt hadde vi egentlig ikke tenkt å skrive opp det her. Så det er 360. Deles på 2. Da får vi 180.
Del det på 2, så får vi 90. Del det på 2, så får vi 45. Del det på 2, det går ikke. Men del det på 3 går fint, og da får vi 15. Og det kan også deles på 3. Da får vi 5. Så kan deles på 5, og da får vi 1. Så vi får da 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5 oppe her. Og vi får 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3 ganger 5 der nede. Så begynner vi å stryke faktorene. 2 mot 2, 2 mot 2, så har vi 3. Det går mot det 3-tallet. Så har vi 5, som strykes mot 5-tallet. Og da ser du at alt der oppe i telleren er strøkket. Og da skal man skrive 1 der. Og så nede i nevneren så står det 2 ganger 3, som blir 6. Så 63 og 60-deler, mest mulig forkortet, er en 6-del. Vi kan ta et eksempel til. 12 48 deler. Går i gang, faktoriserer 12. 12 kan deles på 2, da får vi 6. Det kan deles på 2, da får vi 3. Det kan deles på 3, og da får vi 1. Det er 48. Det kan deles på 2, da får vi 24. Som kan deles på 2, og da får vi 12. Som kan deles på 2, og da får vi 6. 2, og da får vi 3. 3, og så får vi til slutt 1. Så dette kan da skrives som 2 ganger 2 ganger 3. Brøk strekk. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Vi kan stryke det tallet mot det tallet, det, ja, og tre tallet mot tre tallet. Og igjen så ble jeg alltid telleren strykket, og da skal det stå et tall der. Og nede i nevneren så står det 2 ganger 2, og det blir 4. Da har vi forkortet den brøken mest mulig. Så da har vi noen oppgaver til det. Kort mest mulig. A, 15 25 deler. B, 24 32 deler. C, 90 deler. Og til slutt D, 32 128 deler. Ganske store tall her, men jeg har tatt dem med fordi du skal få øving i det her. Du bør prøve å gjøre denne oppgaven selv, før du ser på løsninger som følger etter det her.